Tirsdag og V75 fra Bjerke Travbane. Som vanlig skal vi trykke rødt eller grønt på de syv favorittene, og vi går løs på det med en gang med nummer 1 Parkview i V75 igjen. Det er sprint. Parkview står i spor 1. Blir det tett hele veien, Stian? Ja, jeg spiller bankers på Parkview, for jeg tror han leder hele veien. Bianca Sisa, hun er ekstremt rask, men med formen Parkview har nå, så tror jeg det går. Og jeg tror ikke Dream Builder slår den fra dødens nå som Parkview har denne stålformen. Så én Parkview, min banker. Jeg henger meg på den fantastiske formen på Parkview, og det er Bianca Sisa som er uromomentet, som Stian er innom. Men jeg tror fort at Parkview kan sitte tidlig i tet uansett, så jeg også satser på Parkview. Da får jeg gå imot, da. Jeg tror at Bianca Sisa blåser forbi Parkview. Hun tok en halv lengde på en såpass rask hest som Inline Toma på Eskilstuna for 3 starter siden. Hun er lynrask. Sist var det Bianca Sisa tok en halv lengde på Inline Toma. Og jeg tror hun kommer forbi og ønsker å gardere løpet. Sy Dreambilder var ute mot Bledu Gerso-gjengen sist og gjorde egentlig en solid innsats der. Må være nødt til å dette ned i en fin posisjon her, men jeg tror fort han kan gjøre det også. Frode Hamre og Dream Builder har gått bra på sprintløp tidligere, vant blant annet på Biri på en 11-tid, så jeg er nødt til å gardere opp Parkview denne gangen her. Jørgen mot strømmen i V75-1. Vi får se om det blir sånn også i den andre avdelingen. Der er det 4 Liljebausa som er favoritt. Hva tenker du om det, Jørgen? Har jo vært fantastisk god nå på slutten, Liljebausa, så det er en riktig favoritt. Men jeg skal trykke rødt og prøve å gardere opp den store favoritten. 3 Bjørn Borch, fått et løp i kroppen nå, synes den er spennende med tanke på at han står på innsiden av Liljebausa. Og så er jeg nødt til å ha med nummer 8 Bragevin, som holder fortsatt fin form. Det må klaffe litt fra spor 8, men jeg synes at han er såpass bra at han skal jeg ta med. Det er jeg helt enig i. 8 Bragevin er min favoritt. Har slått Liljebausa flere ganger i raden, så det er en opplagt gardering. Og så er jeg også enig i 3 Bjørn Borch, da med et løp i kroppen. Ja, jeg er enig med dere, gutter, men jeg vil også ha med noen rekker på nummer 5, Mjølner Loke. Men Liljebaus har fortjent favoritt, men litt for stort. Litt for mye spill på Liljebausa, sier Stian. Vi blar over til V75-3. Her er det nummer 4, Kvikkblesen, som er favoritt. Jeg kan begynne å trykke rødt på den i et veldig åpent løp, synes jeg. Jeg synes nummer 5, Jonsrud Vesla, imponerte stort sist til seier. Gjorde jobben selv da og var meget bra til seier, så det er min første strek. Men her skal jeg gå ganske hardt imot. Hva sier du, Hallenstvedt? Jo, jeg er vel stort sett enig med deg. Jeg plundret å få inn Jonsrud Vesla. Endelig skulle det lykkes sist, og jeg synes hun er fullt spillbar på sine 13%. 4 Kvikkblesen er en seierskandidat i løpet. 6 Teddy Best gikk en fin tid, selv om han var langslått for Leangen sist. Han fortjener plass på bongen sammen med fler. Hva med pausesen 8 Vetle Ulv, som gikk en del gode løp, 3 Sætertedde med høyton fra Tett, kanskje. Nei, det er mange som kan vinne V75-3. Ja, det er jeg helt enig i, at mange kan vinne det løpet her. Vidåpent, 4 Kvikkblesen, han blir bare en av flere for min del. Kan supersjokke da, 10 Lykkesvenn komme. Jeg synes hesten leverte bra etter galopp sist. Det var fine rapporter på hesten før løpet sist også, så jeg regner med at det er stigende formen der. Og som et siste valg så sier det kanskje litt om hvor åpent løpet er. Så har man råd, trykk på alle knappene. Åpent i V75-3, V75-4, der er det 8 Skatetrick som er favoritt fra spor 8, Jørgen. Ja, han har jo vært kanonbra Skatetrick, men nå er det spor 8. Jeg pratet med Frode, han skulle sette på et helstengt hodelag nå på Skatetrick, og det er jo interessant. Men nummer 3, Donato Fresel, synes jeg såpass fin ut sist at jeg skal doble bongen med han og spille 3-8 i løpet. Hvor mange blir det for deg her, Stian? Nei, det blir det samme. Jeg må ha på 3 Donato Fresel etter innsatsen sist. Skatetrick, det er lett å bli glad i han, for han er utrolig fin å se på i banen. Han har jo vært fenomenalt god, men spor 8, det kan gjøre det heller litt vanskelig, så jeg garderer. Ja, det er altså ingenting å legge til. Det blir hestene 3 og 8 for min del i V75-4. Så er det V75-5, kanskje mer åpent her, Stian. 6 SKs Nordstjerne er favoritt.
Ja, god trønder som er en riktig favoritt i løpet, men forstår også den. To Vesle Orla, en Edel Stiara, står ganske fint til i løpet. Fire Fuchs Deluxe og ti Vallegrid, sistnevnte, har egentlig fin form, selv om det er en litt rufsete rad. Så har du helt uspilte Estra, sju Tangen Marte, tre Roselilja, nå med Dag Sveinung Dalen. Også her så synes jeg det er litt... åpent. Vi har noen løp vi kan gå litt tynt og låse billig, og så er det noen løp vi skal gardere. Jeg føler det er et slik løp, det her. Det er jeg helt enig i. Det blir rødt også fra meg. Jeg er enig i at strekhestene er spennende her. En Edels Tiara, to Vesle Orla, Edels Tiara og åtte Mor Lykke var ute i samme løp sist. Jeg synes Mor Lykke gikk veldig bra. Da ble fjerde, Edels Tiara ble tredje, men Mor Lykke fikk mye trøbbel på veien innom galoppen, så åtte Mor Lykke skal jeg også streke for her. Da får jeg gå imot da. Jeg tror at SK Snorstjerne med et løp i kroppen nå vinner løpet. Hun har imponert meg med en rekke anledninger og vært ute mot kanongode hester, rett og slett. SK Snorstjerne har gjort det bra, så jeg synes bare hun løser dette med reise og fjerdespor i volta, at hun er det meste hesten i løpet, og jeg håper at Hans Christian Holm får til en bra styring med SK Snorstjerne, så håper jeg at hun vinner, og at mange bruker mange kryss i det, så blir ikke prosenten stå stor. Ja, spennende banker det. SK Snorstjerne som var Tor bak Stormfax i sin siste start, så er det to Birkfax som er mest spilt i den sjette avdelingen. Har jo vært fantastisk god nå på slutten, Birkfax, og virkelig radet opp, men dette er et ordentlig fint løp med flere seierskandidater, så jeg er nødt til å gå imot han. Kan Per Oleg Midtfeldt, sånn som han har gjort tidligere, da, fått voldsom fart på nummer 7, Alden Lagano, som er lite spilt i løpet, strøket ned i sporet også, lynrask fra start, får kanskje lederyggen her etter hvert, men det kryr av objektet. 6 Valgrom, nå skoløs rundt om igjen. Jeg synes han hever seg et hakk på den balansen der, så det er nesten ikke, ja, så å si alle kan vinne løpet her. Ja. Hvilken farge blir det for deg her, Stian? Det blir rødt. Det er hestene 6, 7, 8 og 9 pluss 2 Birkfax selvfølgelig. 9 Kingesvarten og 8 Finnskognox er jo ren for lite spilt opp mot favoritten Birkfax sitt store favorittskap. Ja, mye spilt per nå, men jeg er ikke sikker på om det blir så stort. Jeg spiller Birkfax alene, så det har vært strålende de siste par gangene til seier. Slo Mellemtyr sist. Perfekt spor her. Jeg tror Birkfax har en veldig god sjanse og spiller hesten Banker i den sjette avdelingen. Og da har vi finalen igjen. Det er en 6 o'clock news som er favoritt her, Stian, og det er mange seier i raden. Ja, en veldig god hest som selvsagt har en bra mulighet, men jeg kan ikke spille uten rittmester Hill. Jeg synes han har såpass solide kvaliteter at jeg tror han kommer til å gi favoritten en solid match. Trøndhjesten Fight for Freedom også er lynrask fra start, har form og kan kanskje sjokke, men først og fremst 11 rittmester Hill imot. Ja. Jeg er enig i det at 11 Rittmester Hill er så bra at den må med mot den store favoritten. Synes jeg også 3 Amazing Adel var bra sist, en lengde bak Skatrix i mål da med galopp. Så det var et bra løp, men først og fremst 1 og 11. Jeg tror at han leder rundt om 6 o'clock news nå med helstengt hodelag som de har testet, og det har fungert veldig fint. Han kommer til å ta teten her, tror jeg, og da tror jeg at det blir for tøft for Rittmester Hill å runde dem til slutt. Her han vant på en 14-7-tid sist. Jeg tror det er mer å gå på også for 6 o'clock news og satse på at han leder hele veien. Banker fra Jørgen, det ble rødt fra oss andre i finalen. Vi titter på oversikten til slutt. Og det ble Parkview som fikk overvekt av grønt, og ellers flere mulige holdepunkter som vi ser utover i omgangen, hvor bongene må være levert innen klokken 19.00 på tirsdag. Lykke til med spillet.